Velkommen til Borås, og velkommen til verdenspremieren på nye Volvo 9700 DD. DD står for dobbeltdekker, og bak her ser du den helt nye bussen fra Volvo som nå fullfører Volvos turbusskonsept. Og vi er de første i verden som nå skal ut og kjøre denne her på testbanen til Volvo her i Borås. Velkommen ombord i nye Volvo 9700 DD. Og se så mye plass jeg har her. Altså, jeg kan sette setet mitt helt bak i veggen. Altså, her har du endelig fått en buss som har fører i fokus. Og jeg som er nesten 2 meter lang har ikke noe problem med å finne meg godt til rette her. Så her er det altså bare å dra rattet på plass, feste setebeltet, og reise ut på prøvebanen som en av de første i verden som får lov til å kjøre nye Volvo 9700 DD. Førsteinntrykket ved å sitte bak rattet på en helt ny Volvo 9700 DD er ganske likt som en helt vanlig 9700. Dette er sannsynligvis den første bussen fra Volvo med elektriske speil. Nå har vi byttet ut speilene, og nå har vi dem altså på skjermer. Det har blitt ca. 2 år siden vi var på Boråsbanen sist for å testkjøre nye 9000-serien, og nå er vi altså tilbake her for å prøvekjøre den nye 9700 DD. Og denne her bussen produseres i Finland på Carus, og Carus har en lang ekspertise med å bygge kvalitetsbusser. Men denne bussen, den er 4 meter og 25 centimeter høy. I Norge så ligger dobbeltdekkerne på 4 meter, og dette her er jo på grunn av tunneler, broer. Vi kommer ikke til å se denne her bussen på norske veier på de her spesifikasjonene sånn som den står i dag. Så vi får se hva Volvo har planlagt og tenkt på i fremtiden. Jeg håper og tror at Volvo kommer med 4 meter, sånn at vi kan ta den til Norge og gjøre en skikkelig roadtest på norske veier. Bussen har en 11 liters motor på 460 hestekrefter kombinert med gode gamle i-skiftkassen, og jeg synes girkassen fungerer veldig fint på denne bussen. Nå ruller jeg bare, og det er helt flatt, og bussen har en utrolig fin rulleeffekt. Du får litt mer tyngde på bussen, du får et litt lavere tyngdepunkt, så den ruller veldig godt. Bussen kan drives på ulike drivstoffmetoder. Du kan ha den på selvfølgelig helt vanlig diesel, på HVO og også på biodiesel. Dette er første gangen at Volvo produserer en turbuss eller en ekspressbuss som du kan bruke på biodiesel. Og visstnok så har ikke det her noe å si på effekten. Du får visst like mye effekt på en biodieselmotor som du får på en vanlig dieselmotor. Førsteinntrykket av bussen er jo eksakt som å kjøre en helt vanlig Volvo 9700. Den er kontant, og den ligger på veien veldig godt. Rattet er av den store typen, og for meg så er rattet for stort. Jeg skulle ønske at Volvo kom med et mindre ratt. Og den har heller ikke dynamic steering. De har ikke fått plass til VDS i denne her modellen enda, men de sier at det er noe som kommer til å komme i fremtiden, så det ser vi virkelig frem til. Men ellers så ligger bussen fantastisk på veien, og du har den der gode Volvo-lyden som du er vant til
å bruke. Eneste forskjellen er at du har en hel etasje over deg her oppe, noe som Volvo aldri har produsert før. Til å aldri ha produsert en dobbeltdekker før, synes jeg Volvo har imponert meg i førsteinntrykket. De har tatt høyde for å heve fronten her, sånn at du får en bedre sikt, og fører sitter også høyere, sånn at jeg har en mye bedre utsikt. De nye linjene på Volvo 9700 DD kan minne litt om 9900. Du har disse lekre linjene som strekker seg bakover her, og som drar blikket bak på bussen. Du får en helt annen perspektiv på bussen når du ser den. Så det er helt tydelig at Volvo har satt design i høysetet, og virkelig ønsker å skille seg ut fra de andre konkurrentene på markedet. Støymessig så er det veldig lite støy her inne. Jeg synes vi sitter jo mye lavere ned til bakken, og vi har et lavgulv hele veien, men allikevel, jeg føler ikke at jeg merker noe særlig til støyen ombord i bussen. Jeg synes den går stille, og når jeg ser på forbruket, så ligger jeg ikke på noe spesielt mye mer enn hva jeg ville gjort på en vanlig 9700. Så det virker som at bussen både er økonomisk fin å kjøre, og at den er stille og behagelig både som sjåfør og som passasjer. Velkommen opp i annen etasje på Volvo 9700 DD. Se her, jeg kan nesten stå oppreist, og her har du effekten av 4,25 meter høy buss, at du får ganske mye mer space å stå på her oppe. Vi ser at det er ikke hattehyller i bussen. Volvo har helt tatt bort hattehyllene for å få mer plass til å bevege seg her oppe. Bussen er utstyrt med Volvo Coach sine seter, som vi kjenner igjen fra den vanlige 9700-serien. Og den har muligheten for å integrere SitSafe-seter i bussen. Jeg synes benplassen og komforten er helt ok. Jeg kan også legge ned setet noen få centimeter. Det var ikke mye, men det er i hvert fall en liten effekt. Og bussen har en maks kapasitet på 96 seter. Dette her er en kundespesifisert buss, så du kan gjøre denne bussen akkurat som du selv ønsker. Du kan gjøre den som en klasse 2 eller som klasse 3, og du kan gjøre ulike løsninger med bord og barnestoler som Isofix og SitSafe. Som du ser så er bakdøra veldig bred og praktisk, og det gjør at du kan få ut rullestoler veldig enkelt ved hjelp av denne rampen som er lett tilgjengelig her. Vi kikket litt på bagasjerommet i sted, og på venstre siden så har du to store fine luker hvor du kan legge bagasje, og på høyre siden har du en luke pluss en dør. Førsteinntrykket av den døren var at den var ganske smal, og døren åpner seg heller ikke like mye som jeg skulle ønske den gjør. Hadde det ikke vært mer praktisk å ha de to lukene på høyre side av bussen, for du vil jo ikke ut på venstre side og begynne å ordne med bagasje og alt mulig ut i en trafikert vei. Instrumentpanelet på denne bussen blander to verdener. Den blander Carrus-designet, men har tatt New Coach-knappene. Denne bussen har et helmekanisk stabiliseringssystem. Flere av konkurrentene bruker et elektronisk stabiliseringssystem for å holde bussen jevn på veien. Her benytter Volvo seg kun av mekanisk stabilisering. Og så er det jo alltid deilig å kjøre en buss som ikke engang har rundet 1000 km på telleren. Det er noe spesielt. Og den følelsen av å sitte og kjøre noe som ingen andre nesten i hele verden har kjørt før, det bør prøves. Det bør prøves. Tusen takk for at du så filmen her i kveld, og om du likte det du så håper jeg du klikker på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Ha en god dag.